Ja. Ja, altså vi spiller jo en jente som kommer fra Oslo, som kommer tilbake fra Trondheim og må liksom finne sitt miljø der og sånn. Og så blir hun liksom forelsket i jente, og så kommer på en måte denne sangen inn i stykket da. Ja, så det er på en måte vi som synger den til Romy da. Ja. Akkurat. Så vi spiller Julie i hvert fall. Ja, akkurat. Så der ja. Ja, den sangen, vet du, den spiller litt vi på konserter og sånn. Den har vi glemt litt, så det var veldig hardt at dere tok frem den, ja. Ja, det var kanskje ikke dere to han som tok den. Nei, vi klager ikke. Det var kult, ja. Er det liksom, kom den fram eller til på noen spesiell måte? Nei, den sangen der, vet du, det er noen sanger som er litt sånn at de er personlige, kanskje, eller at de i hvert fall drar med seg ganske mye av det som er opplevd, mens den sangen der, den er litt av den mer sangen der jeg finner på noe, på en måte. Men det er jo klart det at jeg tenkte jo kanskje på kjæresten min da, litt grann uansett, sant, at hun kunne tenke, for at jeg så en film, ikke? Som heter for «Au bout de souffle» på fransk da, «Breathless» tror jeg heter på engelsk, men kan hete på norsk, husker ikke jeg, med Jean-Paul Belmondo, som var en sånn stor fransk stjerne på 60-tallet. Og der sier han «Pa, jentetanker», sier han til hun jenta da, når hun prøver å si hvordan hun tenker. Så tenker jeg «Jentetanke», det var et artig ord da, tenkte jeg. Så det var derfor jeg skrev en tur. Det er jo veldig gøy at det er jo kanskje ikke det man forventer først når man hører sangen, at det er liksom noe som er tatt fra en film. Nei, det er jo, det kan komme fra hvor som helst, vet du, alt sånt som du lager da, men jeg synes det var så dårlig gjort av han å si at jentetanke var det, var det dårlig det liksom. Så jeg ønsker meg en jentetanke da, i stedet, for jeg tror jentetanke kan være det beste du kan få egentlig. Er det noen grunn til at sangen ble liksom akkurat sånn som ble sånn, den har jo på en måte en egen sånn stemning på en måte? Ja, nei, den tiden der så var jeg veldig glad i akkorda da. Så jeg har letet mye for at det skulle bli sånne vakre akkorder på den, husker jeg. Og så den blir helt på en stund med den i studio og tenkte kanskje nesten å ha den bare med gitar også. For jeg syntes jo akkorda var så fin da. Men så var jeg så dårlig til å spille gitar at jeg må ta med resten av det. Sånn var det. Men har du noen formening eller noen tanker om hvordan du vil at vi skal formidle det her da? Nei, jeg tror det er litt sånn at hvis du synger en sang, jeg har jo synger noen ganger sanger som andre folk har laget. Da bryr jeg meg ikke mye om hva de som har laget den, tenker jeg. Men jeg bryr meg om sangen. Så det er jo om å gi sangen rettferdighet. Syng den fint, og så prøv å finne noe inni den som du føler. For musikk er jo mest følelser. Vi har gjort noe sånn som vi vil gjøre den. Og veldig artig å høre den på en annen måte. Det synes jeg da. Det blir spennende, ja. Det er fint, ja. Ja. Også, ja, vi gleder oss. Det er bare å holde på. Knus deg. Et en jobb. Så ikke være redd. Nei, det er det viktigste, da. Ja. Kom deg dame forbi. Vi prøver å sette på sang, da. Ja. Ja. Nå er det litt sange ting her, da. Det er Original Key, og de synger egentlig litt bluser. Ja. Det går sikkert fint. Og så er det jo det faktum jeg kanskje har sagt at vi har i en måte flyttet på et par ord i mellom to kjøter, ja. Så det er jo, de synger jo til Romy. Ja. Går det bra om vi ikke husker helt? Ja. Ok. Skal vi se noe for oss? Nei. Se på han, se i lufta, eller syng bare. Ja, bare gjør sånn noe gøy. Romy, kom hit med ditt vakre hår. Kom med det løftet som du vrikker litt på når du går. Nydelig munn som visker til meg. Ser de deilige øyne lukker seg. Tenk en jente tanke på meg. Det tror jeg går bra, ja, så skal han ligge en bit der, Jan Tone. Ja, det er sånn. Ja. Det blir jo spennende å komme og se på dere, ja. Så kan du krysse fingrene her da, ute og støtte dere mentalt. Regnet som er lær.
skal ikke si noe om Romeo og Julie. Nei, for det er jo ekkelt. Nei. Det kan jo si noe. Nei, men jeg klarer ikke å huske på det. Sikkert. Du, det blir veldig koselig hvis du kommer. Det er da det blir koselig, for det er en stor del der jeg ser. Det står navnet ditt på. Nei, jeg vet ikke hva du heter. Musikalfabrikken. Det er jo kjørsteder. Det er jo selvfølgelig de snakker ikke rent, men de kan. De gjør det så godt de kan.